just assumed I'd play the part. Okay, so now I am heading over to the clinic and I'm so scared. Like, you don't even know what level my anxiety is about needles and stuff, but I really want to fix this problem. It's been so annoying for me to have it, but I don't know how well you can see it when I talk, but you can see this side here is lower down versus this one, so it looks like I'm doing something funny with my face when I speak, and that's why also when you see my face in profile like this and like this, I look like two completely different people. And I really can't wait to get this problem sorted out. So I will try to vlog and film. I don't know how well I'm gonna handle the needles though, but I think it would be fun to watch, but definitely not so fun for me. So I'm just gonna head out now and talk to you later. Bye! Don't leave me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose. Ja, hei. Da tenker vi kan ta en liten gjennomgang av hva vi har gjort. Så det Malika kom for var jo egentlig leppene, først og fremst at vi tenkte vi skulle prøve å korrigere det så godt som mulig med litt forskjellige ting. Og da det både Botox og fillermateriale som blitt brukt her. Så vi har satt, det ble vel 2 eller 3 injeksjoner, I hvert fall litt I overleppen her og litt I underleppen der, for å på en måte løfte og dra litt I den muskulaturen som på en måte forbundet med munnen og bevegelsen av munn og lepper. I tillegg til at vi har satt litt I leppene for å gi litt mer volum I de områdene der det var behov for det, for å gi litt mer symmetri. Og sånn som vi ser nå, så det jo blitt et veldig fint resultat. Ja, jeg veldig fornøyd, for det liksom ikke, folk legger ikke merke til det på gaten når hun har fylt I leppene, fordi at de jo ikke veldig mye større enn det de var, men de jo mye beinere, og jeg veldig fornøyd med resultatet, for jeg føler på en måte at jeg ikke ser ut som jeg har hatt et slag eller noe sånt, for jeg var veldig usymmetrisk på en måte I munnen før, spesielt I dette området her, så ble det til når denne overleppen hang, så følte jeg på en måte at hele ansiktet ble hengende på en måte. Så jeg veldig fornøyd. Ja, det kan du også se gjerne på de nasolabielle foldene også, at til og med skinnene kan ha på en måte løftet seg litt grann. Og det det som fint, at når man på en måte treffer riktig muskel, så kan det være nok til at det faktisk endrer ansiktet akkurat passe nok. Ja. I tillegg så valgte vi å gjøre litt Botox I pannen, og da sinnarynker. I tillegg til at vi satt litt rundt øynene, sant? At vi fikk litt rundt det, for å løfte brynene og løfte litt av dette litt sånn tunge som var over øyelokkene tidligere. Og det også har blitt veldig fint, veldig symmetrisk og fint. Det ser ut som du har fått et godt løft. Ja, jeg kjempefornøyd med det, for spesielt I og med at jeg hadde litt sånn tunge bryn, så når jeg slappte av så var de ganske langt nede, så jeg så veldig sint ut. Og så I tillegg så fikk jeg den der folden over her, og jeg sånn som driver med make-up, så veldig glad I øyenskygge og sånne ting. Jeg liker jo å få det frem, og det var litt vanskelig når jeg hadde såkalt litt mer hooded eyes på en måte, og når jeg har fått nå løft litt rundt her, så har det gjort veldig mye, sånn jeg føler sånn selv uten sminke, jeg ser mye våknere ut, jeg ser bedre ut, altså så lite liksom. Så jeg kjempefornøyd med hele prosessen egentlig vi har gått igjennom, og det var kjempeflink. Ja, som Rola sa, så har vi gjort litt forskjellige inngrep på ansiktet mitt for å få beina opp munnen, og for å heve øyenbrynene mine litt. Jeg superfornøyd, og det en av de beste avgjørelsene jeg har gjort I hele mitt liv. Ok, kanskje ikke hele mitt liv, men det en ting jeg I hvert fall veldig fornøyd med å ha gjort. Jeg føler meg sykt mye bedre, og jeg har bare blitt generelt mer fornøyd med meg selv da. Det ikke det jeg sier at dette her det som løser alle problemer og sånne ting, men når det sånne små justeringer som skal til for å føle deg mye bedre, så hvis det det du føler du trenger, så go for it. Jeg har en liten overraskelse til alle, så jeg kommer til å nevne på slutten av denne filmen. Nå skal dere få se noen klipp fra inngrepene når vi gjorde de, og litt før- og etterbilder. Men du ser at munnen min litt skjev, og det kommer jo av, og så har jeg lagt fyller her, så jeg har mer fyller på den siden enn den. Når jeg da holder munnen igjen, så ser han bein ut.
på grunn av den piercingen jeg har hatt her, så skadet leppa mi, eller muskulaturen i leppa da. Så det jeg egentlig har gjort, det er jo det å få prøvd å beina opp denne siden av ansiktet, og så få heve brynene mine litt, for jeg har hatt veldig hooded eyes. Og tro meg, når dere ser denne prosedyren av det vi har gjort, så ser det utrolig vondt ut, men det er virkelig ikke vondt. Det var så å si smertefritt. Ubehagelig, ja, men vondt, nei. Ikke i det hele tatt. Altså, det var ikke en smertefull behandling å gå gjennom. Så det er nok noe jeg kommer til å fortsette med, på grunn av at det virker. Og jeg føler meg selv bra, og jeg er litt den type person som gjør hva enn du vil, så lenge du føler deg bra, men også stå for det du gjør. Så det er litt sånn, jeg har ikke tenkt å skjule noen av inngrepene jeg har gjort, eller kommer til å gjøre, fordi det er bare ikke meg. Jeg bryr meg ikke om folk liker det, eller om folk ikke liker, altså om folk liker det eller ikke liker det. Så kommer jeg fortsatt til å gjøre det som er best for meg, som jeg har lyst til å gjøre. Og jeg støtter alle andre, uansett hva de måtte velge. Nå skal jeg få se de klippene med det som jeg har gjort. Og tror meg det ser verre ut. Hvis du er litt svak for blod, så vil jeg ikke sette videre nå. Da vil jeg bare hoppe frem til slutten, for da kommer jeg med en liten kunngjøring til dere. Så får jeg kose dere litt med klippet og se litt sprøyter og blod. Så her har du et før- og etterbilde. Her ser du på høyre side henger munnviken betraktelig mye mer. Her er jeg enda hoven, for det er rett etter sprøytene. Og her kan du se prosessen. Den første er jo før, den i midten er etter botoxen, og den siste er etter filleren. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. So Det var ikke vondt nede, men det var sånn, jeg ble kvalmen, for det er ekkelt, liksom. Så, det var det. Så sånn jeg sa, det ser sikkert mye verre ut enn det det er. Jeg vil sammenligne det med, altså de blodprøvene du tar i fingertuppene, det lille stikket der. Du kjenner ikke at nålen går inn og sånne ting. Og Rola er super dyktig, veldig flink til å få ting til å se naturlig ut, og ikke overdrevent. Hun har jo vært på God morgen Norge og litt sånne forskjellige programmer, og hun er godt likt, for å si det sånn. Hun er utrolig flink i det hun gjør, og har kjempemasse kule behandlinger. Forskjellige behandlinger som du kanskje ikke helt tenkte var mulig å få gjort. Og den kjekke nyheten da, så jeg er sånn mest sånn gira for, det er det at nå i samarbeid med BUL, så er BUL-klinikken, de har en klinikk på Kvadrat i Sandnes, og så en på Bystasjonen i Sandnes. Der kan dere nå få 10% på behandlingene til Rola, hvis dere bruker koden MALIKA10. Jeg kommer til å skrive den der forbi, og jeg kommer også til å annonsere det på Instagram og litt forskjellig. Men altså MALIKA10, så vil dere få 10% på botox og fillere og hva enn du måtte ønske. Og så mener jeg at den første konsultasjonen er gratis allikevel, så det er veldig greit å gå bort der og få snakke med Rola, og hun kan på en måte gå gjennom litt behandlinger og sånne ting, og hva som ville vært aktuelt for den forskjellige som da velger å besøke. Så det håper jeg det har vært kjekt å få se denne filmen her. Og ja, husk å følge meg på Instagram og abonnere på YouTube-kanalen min, så håper jeg vi ses senere.